ikke huske på. Cloud. Det er et relativt nytt begrep. Og det er ikke noe komplisert, men det betyr bare at før, eller også nå, men før så var det slik at du hadde en datamaskin inne i huset ditt, i kontoret ditt, en server, og så var vi koblet opp til den. Det var den første løsningen. Sånn, så du hadde en server her. Selvfølgelig før det, helt i tidenes morgen, så var det en skjerm som var koblet til en PC. Men så fikk vi det her koblet til en server, som så kunne være koblet til et nett. Så tenkte vi på neste fase, er at vi har client-server. I stedet for at de her er terminaler, så vil de her også være datamaskiner som er koblet til en server. Så her er en PC, og her er en server. Så i stedet for å koble skjermen rett til serveren, så har vi en terminal imellom. Yes. Så det er den situasjonen vi kan ha nå veldig mange steder. Client-server. Det her er en client. Client. Jeg skriver rett. Og vi har serveren her. Yes. Hva er ideen med cloud? Det er å flytte serveren hit. Et eller annet sted ute i skyen. Om vi bruker cloud, så er det fordi at vi ikke vet nøyaktig hvor den er henne. Så det er ideen med cloud computing, at vi i stedet for å ha serverne internt, så har vi serverne eksternt. Vanligvis vil du ha PC her, men det går selvfølgelig an å se bare terminaler her, og så en terminalserver, og så serverne oppe. Men la oss tenke på en sånn løsning, at klienten er fortsatt her lokalt, men serverne er et eller annet sted ute i verden. Og det her er selvfølgelig blitt mulig på grunn av raske datanett. Det er jo en forutsetning. For nå går det veldig mye mer trafikk her. Før så gikk all trafikken til serveren, men nå går trafikken også videre ut selvfølgelig, for nå serveren flytter seg. Så ideen er, vi har applikasjoner, tjenester, dataressurser over internett, og vi bruker internettforbindelse her. Google Apps, et eksempel på det. Amazon tilbyr webtjenester. Facebook, Flickr, YouTube og Gmail er alle tjenester som ligger i skyen. Noe av det her er ferdige tjenester, typisk Facebook og de her. Noe av de er datamaskinkraft vi kan kjøpe i skyen. Og for eksempel før, hvis du skulle bruke Microsoft Office, så måtte du installere Office på din egen maskin. Nå kan du bruke Office via skyen, og det vil si at dokumentene dine ligger lagret et eller annet sted her oppe, og du slipper å installere programmet hos deg selv. Hvis det er feil i Office-versjonen, så fikser Microsoft det. Det er ikke sikkert at du merker at det blir fikset i det hele tatt. Så du slipper å kjøpe din egen program, du slipper installasjon. Det er så vidt i gang, og man regner med at det skal ta av. Det tar jo, det er jo ganske mange firmaer i dag som kjører tjenesten sine via skyen. Fordeler? Ingen eller et minimum lokal installasjon. I gamle dager, hvis du var på flyplassen, så vil de på flyplassen ha et SAS-program, eller Avinor-program, eller Widerøe-programsystem som de brukte, var installert på deres maskiner. Hvis du ser på de på flyplassen i dag, så bruker de en webløsning tilsvarende den vi bruker, men de har noen flere muligheter. Sånn, de kan boke om andre folk, det kan ikke vi kan bare holde på med våre egne billetter, men de har mulighet til å holde på med andres billetter. Det vil si at SAS og Widerøe og Norwegian ikke lenger trenger å installere programmer rundt omkring. All programmene ligger på nett, og det de gjør på flyplassen er bare å koble seg opp med nett, og så får de et passord som gjør at de får de tjenestene. Alt drives sentralt, der vi har personelle datasenter. Her. De tar backup, de gjør alt de skal. Det er mye rimeligere enn å ha egne anlegg og egne programvare.
For det ligger selvfølgelig en enorm gevinst her ved at vi kan dele på samme server oppsett. Det er ikke en maskin, det er kanskje tusenvis av maskiner som er koblet ihop. Og når vi kjører her, så kjører vi på de svære anleggene. Så hvis en maskin ryker ut, så skjer det ingenting. Hvis den serveren din ryker ut her, så skjer det veldig mye. Men her har du fått backup i og med at det er stort dataanlegg, og du bruker bare en liten del av de ressursene. Mye enklere programutvikling. Du har én installasjon. I stedet for å installere programmet rundt omkring overalt, så har vi det ett sted. Kunden blir løsskrevet fra programmer og hardware. Han trenger ikke lenger ha kompetanse på hardware eller på installasjon av programmer. Han kjøper bare tjenester herfra. Applikasjonen. Data kan aksesseres fra hvor som helst. Det er klart at hvis det her var Brunvoll, og de har en maskin hjemme, så må alle som er ute i verden kontakte den maskinen. Men når de har en server, så kan de kobles opp mot serveren hvor de er. En cloud-server. De slipper å kobles opp til sin egen server. Så det får du gratis her. Du kan koble til applikasjonen hvor som helst. Enkle integrasjoner av flere tjenester gjør selvfølgeligvis. Hvis det på denne serveren kjører flere typer program, så kan de snakke med hverandre rett på serveren uten å koble seg opp til andre installasjoner. Så det blir en meget fleksibel løsning. Vi skal se litt på det her. Ulemper, sikkerhet. Kan vi være sikre på at de gjør jobben sin? Hva hvis det er firma som kjører våre applikasjoner går dukken? Hva gjør du da? Hva hvis de behandler dataene slumsete, så ikke de tar backup likevel? Det kan være litt problem. EU har blant annet krav om at viktige data skal lages inn i EU. Da hjelper ikke å lage det skyen, så ikke du får vite hvor den skyen er plassert her, hvor de maskinene er plassert. Det der løses ved at de amerikanske selskapene Google og Microsoft, Amazon og andre, de kan tilby lagring i Europa. Så hvis det der er et poeng, så kan du få lagring i Europa. Vi snakket om det. Overvåkning med organisasjoner som NSA får tilgang til dataene. Svaret er ja, hittil. Så det er klart at store firmaer i Europa er nå bekymret og flytter nå tjenestene fra Amazon og Microsoft og Google og Apple over til lokale europeiske cloud-tjenester. Nå sier NSA at de bare overvåker data av politiske grunner, kampen mot terror. Men hvis du spurte dem for 2 år siden før Snowden, så sa ikke de at de overvåket noe i det hele tatt, så det er ingen som stoler helt på dem. Og det må være fristen når du har masse data om nye oljefunn og andre ting, og ikke utnytte dem. Så dette er nok et poeng, og mange europeiske organisasjoner tenker nei, vi vil ikke at amerikanerne får lov å overvåke dataene. Så det er en ulempe med cloud. Klart, har du det på din egen server her inne, så har du mye bedre beskyttelse. Og det er klart at noen data kan være ufarlige å presentere ut, andre data kan være veldig viktige at du ikke presenterer ut. Firmahemmeligheter, forretningsdata, helsedata, mange sånne ting. Klar fordel å ha det innomhus. Forhistorien, som jeg sa her, tynne klienter som kjører applikasjoner over nettverk. Altså tynn klient, du har kanskje bare en skjerm og så en driver, så kobler du opp til nettet, så alt får du fra nettet. Og grid computing kobler sammen separate maskiner over nett for å definere en større infrastruktur. Veldig mye sånn piratvirksomhet bruker jo det her. Sånn. Pirate Bay og andre, Torrent og så videre, koblet i nett. Og sentrale tjenester brukte av web der vi betalte for bruken. Så det er forhistorien, alle disse tre tingene her. Så nå har vi koblet det her ihop, kaller det cloud, og via nettet, via skyen, kan du få mange tjenester. Internettbaserte tjenester som lagring, databasetjenester, rett til brukerne. Dropbox er en sånn tjeneste. Så vi kan lagre i nettet
på Apple-maskiner vil ta backup over nettet. Har du en Samsung-telefon, kan de ta backup over nettet. Det er altså internettbaserte tjenester, så og på ytre ekstern backup. Så kan vi få infrastruktur som en tjeneste. Vi kan kjøpe et anlegg i skyen og få da full kontroll over det anlegget med diskplass og CPU-kapasitet. Men det er selvfølgelig ikke et fysisk anlegg, det er bare et virtuelt anlegg. Det kjører på masse forskjellige maskiner. Det er en stor fordel for oss, for det betyr at alle detter ned. Så selv om de får problemer med en av maskinene i clouden, så betyr det ingenting for de andre. Så i stedet for å kjøre via vår egen PC, som står i en sånn boks på kontoret, så kan du gjøre nøyaktig det samme, men kjøpe den tjenesten i clouden. Og da kan du si hva slags type ressurser du vil ha. Kan du kjøre programmene der på et eget anlegg? Kan du få utviklingsmiljø over nettet? Og det tilbyr jo Google og mange andre, Microsoft, Apple. De vil at vi skal lage applikasjoner for dem, og de tilbyr komplette utviklingsmiljø med alt som skal til for programkode og kompilatorer og så videre. Også applikasjoner som er tjeneste, det vi er mest vant til, det er altså Facebook og Gmail og hele YouTube og det hele. Og som sagt, Office 365, det er den nettversjonen av Office, der du ikke er installert på egen maskin, du bruker det over nett. Så du kan få mye via clouden, og som sagt, det, ja? Jeg har kjøpt en sånn Windows 365, sånn Office. Mm. Men programmene ligger jo på PC-en min, og så betaler jeg. Jeg tror det er 67 kroner i måneden jeg betaler for å leie. Det ligger ikke komplette program på PC-en din. Jeg tror de brukes over nett. Altså det er selvfølgelig en økonomisk modell, en leiemodell i stedet for en kjøpsmodell. Men du kan også bruke de tjenestene uten at de er installert på din maskin. Så det, du kjører det over nettet. Ja. Så hvis ikke internettet er oppe, så får du ikke brukt din Word? Nei, det er det som er problematisk. Hvis du kjøper det som en tjeneste. Men har du det, du har vel kanskje en tjenesten lokalt også, så du kan bruke det selv om nettet ikke er nede. Ja, det fungerer ja, i hvert fall. Nettopp. Ja, jeg ser det en del firmaer som har den 365-installasjonen. Men ideen er at det er en betalingsmodell, men det er også en installasjonsmodell. Ideen er vel at du etter hvert kan bruke det kun over nett. Ja. Det er jo det som er fremtiden, at vi ikke har en PC på kontoret, ikke har en server i bedriften, du får alt via nettet. Altså det de gjør siden du ikke er helt sikker på med Office 365, at du hele tiden er på nett, det er at du også har en lokal installasjon, men det er en kopi av en cloud-programvare. Så de oppdaterer programvaren automatisk for deg, slik at du er ikke helt nettavhengig til enhver tid. Men det vil være fremtiden at du er helt nettavhengig. Og klart, hvis du velger disse andre tingene her, så er du nettavhengig. Du kan ikke kjøre Facebook uten å være på nett. Du kan ikke kjøre YouTube uten å være på nett. Men det er klart, ulempen med det her er at det krever gode, stabile, hurtige datanett. En konkurranse til cloud. For det man begynte med var å si at du slipper å holde orden på ditt eget dataanlegg. Og hvis du går tilbake 10-15 år, så var det en enorm fordel. Men i dag, så ser jeg den, altså hvis du har en Windows-installasjon eller annet, så er det veldig stabilt. Jeg ser på de firmaene jeg jobber med, de har lokale installasjoner, men de har jo ingen IT-folk. Men av og til, kanskje en gang i måneden, en gang i kvartalet, så må noen inn og så fikse et eller annet. Og skjer det noe tull og serveren detter ned, så restarter de serveren selv. Og backup går automatisk. Så det er ikke mye arbeid å kjøre et eget dataanlegg. For 10-15 år siden var det en stor jobb. Du måtte nesten ha egne IT-folk, for det skjedde så mye feil og det var ustabilt. Men nå går det relativt bra. Det ser de gjør at de bruker IT-folk når de skal installere nye versjoner av Office og databaser og sånne ting. Da henter de inn folk fra A-data et eller annet som kommer bort, gjør jobben, fakturerer noen timer ferdig med det. Så det er ikke slik at det er veldig dyrt å drive sin egen server, og billig å ha de i skyen.
det er nesten hip som happ. Det er akkurat det at syen enklere er ikke så veldig stort argument i dag. Her er en del eksempler på hva du kan kjøre, og en del eksempler på produkter. Internettbaserte tjenester. Kjøper diskplass. Her er de som tilbyr det. Infrastruktur som en tjeneste, altså du kjøper maskinkraft, ikke bare diskplass, men maskinkraft. Og her er de som bruker det, vi ser Amazon er inne overalt. Plattformutviklingsverktøy, Google for eksempel, og du kunne puttet opp Apple her, HP der, og så videre. Det er mange som tilbyr det. Og så software, ferdig software. Databaser, for eksempel, salgssystemer, Google Apps, og så videre. Så det er mange typer tjenester som tilbys over nett. Og det er klart at folk med å bruke programvare på nett, kanskje programvare du ikke bruker ofte, slipper å installere den, slipper å holde den oppdatert til enhver tid. Hvem vil bruke cloud? Vel, mindre firmaer som unngår å ha sitt eget dataanlegg. Men jeg ser de fleste firmaene jeg jobber med, de velger å ha sitt eget dataanlegg. Hvis du har mye egenutviklet programvare, så kan det være en fordel. Hvis du bruker standard programvare, så kan du kanskje like godt bruke det over nett. Bruker som behov for felles tjenester, for eksempel fra flere steder i hele verden, da er det stor fordel å være cloud, fordi at da trenger du bare internettkontakt, og så har du på en måte kontakt til de tjenestene. Nå er det selvfølgelig ikke så vanskelig, altså jeg får jo kontakt med høyskole uansett hvor jeg er i verden, men jeg kjører da VPN på min egen PC, sant? Og da er jeg med remote desktop, da er jeg oppe på høyskolen, fordi at høyskole er koblet til internett, og jeg kan koble meg til høyskole. Dette er kanskje viktig. La oss si at et firma trenger ekstra datamaskinressurser i forbindelse med et prosjekt. Det er ikke så lett å gå ut og kjøpe, for da må du kjøpe eller leie masse servere, installere de, installere programvaren, og så bruker de 2 måneder prosjektet varer, og så må du kvitte dem i de etterpå. Da kan du leie datakraft hos Amazon for en veldig billig penge. Så det er veldig god grunn til å bruke cloud. Ja, brukere som vil aksessere sine data fra hvor som helst, det er klart at hvis du har backup på mobilen på en disk, så du holder i hånden, og du er ute i verden, og mobilen krasjer, og du må laste opp på nytt igjen, så har ikke du med i disken, da har du problem. Hvis det er Samsung eller Google som tar seg av backupen, så har du tilgang på den. Begrensninger. Til nå har det vært en del manglet standarder. Det gjør at hvis du har alle dine tjenester hos Amazon, så er det ikke så lett å flytte til en annen hvis Amazon blir for dyr. Det krever som sagt høy båndbredde, og du kan ha et problem. Hvis leverandøren selger flere applikasjoner enn ressurser til å drive, så kan det hende du får en treg tjeneste. Men noe stor fare er ikke det. Sikkerhetsbetraktninger igjen kan være et poeng, både med overvåkning og med teknisk sikkerhet. Så det er en del begrensninger som gjør at det ikke er helt tatt av, selv om det nok brukes mye, mye mer i dag enn for få år siden. Så er det fortsatt noen sånn vurdering for et lite firma om du skal skaffe eget dataanlegg eller om du skal kjøpe cloud-tjenester. Mitt svar til det er, skal du kjøre mye egen programvare, skaff ditt eget, skal du kjøre standard programvare, så vil du nok vurdere en sånn cloud-tjeneste. Men det er også avhengig av hvor godt nett du har der du er. Ja, så har vi sånne ting som vi i fremtiden kan sentral lagring av alt. Vi har jo egentlig mye av det nå. Apple har, Samsung og andre, slik at vi kan ha fordeligheten hvis vi mister mobiltelefonen, så kan vi kjøpe en ny, få en reinstallert fra nettet med det som ligger på nettet, så du har oppe telefonlisten din og dokumenten og bildene fra den forrige telefonen. Så der har du en klar fordel ved å ha ting på nett. Da kan du også personifisere til hvilke som helst type utstyr på nettet i det øyeblikket du kobler det på, og de ser at det er du, så kan de dytte ned alle de dataene du trenger for å gjøre din jobb.
De mente at finanskrisen er en fordel for cloud computing, fordi at nå gikk folk ut for å spare penger, og det her er jo klart både enkle og billige løsninger, men det har ikke skjedd i stor grad. Og så forventer man bedre standard som gjør det lettere å flytte data fra en leverandør til en annen. Som sagt, det er alltid slik. Det kommer en ny tjeneste clouds, du slipper å drifte ditt eget datanlegg, men konkurransen til det er at i dag er det blitt ganske lett å drifte ditt eget datanlegg. Og det er ofte problemet. Altså det beste og det nest beste, det blir liten forskjell. Så, men for alle disse andre unntakene der du trenger ekstra datakraft, kanskje har du et forskningsprosjekt som bare skal være noen måneder, for all del bruk cloud, men du må være sikker på at dataene er der oppbevart kompensielt. En løsning er selvfølgelig kryptere alle data som du sender over nettet, men det er også en komplikasjon. Hadde du en egen server, så hadde du litt mer kontroll over dataene. Ja. Det er en ganske god artikkel, den er allerede fra 2009, så den er ikke helt ny, men den var en ganske god beskrivelse av hele cloud-tjenesten. Det er det vi sier om cloud. Det er egentlig ikke noe nytt, det betyr bare at vi har flyttet serveren fra nede i kjelleren fra et eller annet sted uten nettet. Og det er jo klart at for høyskolen, som ikke har konfidensielle data, så er jo cloud-tjenester interessante. Altså hvis jeg skulle opprette en privat høyskole her i Molde, så ville jeg brukt Gmail. Hvorfor det? Jo, for Gmail er gratis. Og så ville jeg brukt Office over nettet. Så ville jeg for all sånn undervisningskommunikasjon ville jeg brukt Facebook, akkurat som det vi bruker nå. Du ville brukt YouTube, som vi gjør egentlig for å legge videoen ut. Så vi gjør jo litt av det i dag, men det ville vært 100% gjennomført. Det er ikke sikkert du hadde trengt et IT-senter. Det er ikke sikkert du hadde trengt IT-folk. Men det er ikke sikkert du hadde trengt noen server. Så det er mye å spare. Jeg fikk nettopp en sånn spørreskjema for IT-avdelingen i Bergen. Hva jeg trengte av undervisningsprogram bare. Og mitt svar, yes, jeg trenger masse, jeg trenger mulighet til å chatte med studentene, mulighet til å legge ut meldinger, mulighet til å legge ut bilder, legge ut video. Men så kommenterte jeg, alt det finnes jo, via Facebook. Det eneste motargumentet er selvfølgelig, vil vi tørre å legge alt på Facebook, vil vi bli avhengig av Facebook, og det er selvfølgelig reklame på Facebook. Men på andre siden ikke er vi 100% avhengig, for hvis det skulle skje noe med Facebook, si Facebook gikk dukken, eller det ble for mye reklame, eller vi må betale for det, så er det veldig lett å lage sine egne tjenester, altså flytte det over på egne plattformer. Men inntil det skjer, så er det selvfølgelig ganske behagelig å drifte en gratis IT-tjeneste. Og med høyskole, så er ikke sikkerhetsargumentet så veldig sterkt. Ikke samme som for et privat firma. Så det tror jeg helt sikkert ville gjort. Kjørt alt cloud, sannsynligvis ikke hatt annet enn dataskjermer og kanskje noen PC-er rundt omkring. Det vil være den ideelle bedrift for å bruke cloud. Data Gmail, det er jo ikke, jeg synes det er noe herk å bruke Gmail, det er mye heller å bruke Outlook. Men det er klart, hvis du skulle betale for det, så kan det hende du sier, ok, Gmail er godt nok. Vi snakker litt om å samle data i neste kapittel. Jeg bare nevner det, bare man skal vite, for det er jo diskuteres veldig mye. For det som skjer at når vi går over til elektroniske medier, får vi store mengder data, og de ligger i elektronisk bearbeidbar form. Kommunikasjon på Facebook, hvem utnytter det? Jo, Facebook. Og gevinsten med å vite hva vi gjør, hva vi er interessert i, er så stor at du kan ikke bare dekker alle utgiftene i Facebook, men også har en enorm fortjeneste. Det er selvfølgelig fordi du kan få mer målrettet reklame. Søking på Google. Google tilbyr en gratis tjeneste. Tjener også forferdelig mye penger. Igjen koblet til reklame. Transaksjonsdata. Alt som skjer. Flybilletter, kreditkort og så videre. I gamle dager når flyselskapene skulle føre statistikk over passasjerene, så hadde jo de selvfølgelig 100 000 av billettkuponger. Så
som var tatt i gaten, du rev av papirbilletten. Jobben med å analysere de ville være altfor stor. Ikke bare ville det koste mye penger, men du risikerer at dataene ville komme først om 3 måneder når vi har gått gjennom hele bunken, og du vil gjerne ha de i morgen. Ok, hva gjorde de? De tok ut hver tiende, hver hundrede og slukket eksempel og laget statistikk. Men i dag, når vi registrerer folk når de går ombord i flyet elektronisk, så har flyselskapene helt nøyaktige data om hva de har av passasjerer på hvert eneste fly, hva de passasjerene har betalt for turen, hvor de skal hen. Sånn. Skal du fra Molde via Gardermoen til København? Hvis mange nok drar den veien, så kan videre vurdere kanskje vi skal sette opp i fly. Sånn er de driver. De dataene er utrolig viktige for å drive businessen fremover. Hvis du har en sportsbutikk... Men har de revolusjonert dagens produkter da, man bor? Altså, det de bruker det her til er jo selvfølgelig å se på en kapasitet. Hvor store fly skal vi ha på rutene, og nye ruter. Og veldig mye... Har de synlige nye, altså etter det begynte med sånn, har de blitt synlige på andre igjen? Ja, altså de har jo så mye mer data nå. Ja. Men selvfølgelig, konkurrenten har jo også tilsvarende data, sant? Ja, ja, selvfølgelig, ja. Men alle kjenner jeg. Og ja, jeg tror de blir veldig flinke med å kutte ut ruter, sette opp ruter. De har mye mer data, altså. Men de bomber jo av og til. Ja. Altså, videre satte opp en flyrute til København, som de la ned. Er det lagt det med? Ja, fordi de fikk nok, ikke nok trafikk, Molde i København. Det var veldig behagelig, 1,5 time til København, direkte. Så, men data blir veldig viktig. Jeg sitter akkurat nå med det her Skipnord-programmet mitt, og da er det kalkulasjon. Altså, i gamle dager så hadde de en sånn grov kalkulasjon. De sa at, vel, råstoffet utgjør halvparten. Så er det 1000 kroner råstoff, så er det 1000 kroner i produksjonskostnader. Så det her koster 2000 å produsere. Men jeg er en talsmann for at vi må regne helt nøyaktig, for det er utrolig viktig å vite hva slags priser du skal ta. Det kan jo hende at vi er all for dyr på noen møbler, all for billig på andre. Sant? Og det kan hende at du skal justere det her for å maksimere din fortjeneste. Og koster det 4000 kroner laget møbel du selger for 2000, så bør du helst unngå det altså. Det kan hende at du selger det for 2000 som ledd i en stor pakke. Sånn, akkurat som du går og kjøper bil, så bil kan være billig, men så skal du ha navigator, og gjør det 10.000 i tillegg, sant? Navigator som du kan kjøpe på elkjøp på 320 kroner, sant? Det er jo sånn bilfabrikkene tar penger for alle disse tilleggstingene, sant? Og skal du metallic, sant? Det er 5.000. Det koster ikke 5.000 å ha metallic lagt på en bil, men de tar på det her. For noen år siden så kostet det, så datteren min kjøpte bil, og da var det sånn 10.000 på sånn ryggesensor. Og jeg gikk på Biltema og kjøpte ryggesensor til 298 kroner, men jeg måtte montere selv på bilen. Men det er klart at de selger en totalpakke. Noe kjenner de lite på, noe kjenner de mye på, og så kommer de godt ut av totalt. Men det er viktig å kunne kalkulere. Har du en nettbutikk, sant, og så ser du at salget av ski går ganske tregt nå i år, så bør du se litt på værmeldingen, sant, skaffe yrdata, sant, og så må du se på hvordan gikk det. Siste år det var så varmt i november, så solgte ikke vi særlig mye ski. Du kan bruke de dataene inn. Men jeg var jo på sånne dagligvarerbutikker, sant, rundt om Sankt Hans-tider, når de skal kjøpe inn pølser som de skal selge ut. Ser de på værmeldingen? Jeg vil jo gjøre det, altså. Hvis du var på Rema, så sier du, nei, nå er det mer så dårlig vær at da kjøper vi inn litt mer forsiktig med innkjøpene. Så data blir viktig, og det er klart at dette er et veldig godt eksempel på at data er viktig. Dette er et godt eksempel på at data er viktig. Så de legger inn elektroniske data. Det gjorde ikke det når vi ringte folk. Ringte til bedrifter, bestilte flybilletter over telefon, laget papirbilletter som de tok i skranken. Det ga ikke samme muligheten til data. Betaling med kontanter, lite data. Ok, du kan se omsetningen i løpet av dagen, men du kan ikke se hvem som kjøpte. Det var flere muligheter. Det ene var billetten i posten. Hvis du skrev til USA, så fikk du som oftest, for du bestilte god tid i forveien, kom billetten i posten. En annen mulighet var å hente på flyplassen. Men det var sånne små sånne hefter med stiftet i enden, så lå alle billettene der, pluss sånne IATA requirements og regler og sånne ting. Det var en liten bok du fikk med deg, og så rev de av da en talong i skranken. Det var mye enklere, det var ingen sikkerhetssjekk og sånne ting. Jeg husker jeg bodde i Tromsø, da bare satt vi bagasjen på en tralle når vi kom til flyplassen.
tok en sånn lapp det stod Bergen på og klistret på. Du trengte ikke reise med flyet, bagasjen gikk jo likevel. Du måtte ha noen til å hente den på flyplassen i Bergen. Så av og til brukte vi de som postforsendelse. Men alt var liksom sånn uformelt. Men det som er fordelen nå, du får data. Bare tenk på den der... Før så hadde du en kasse i butikken, sant? Du tok med deg varene, så gikk du til kassen, så leverte du varene, og så betalte du. Ok, butikken ville vite at du hadde betalt noe, men ikke for hva. Men nå vet du butikken for at de skanner hver enkelt vare, så sier de, oi, sant? De der jakkene går det mye av, vi må ringe og bestille mer, sant? Det kan de gjøre samme dag som de ser at salget tar seg opp. Og det er klart at her er det mye å hente. Jeg, som sagt, hvis jeg ikke hadde alt for mye å gjøre, så ville jeg gått til Rema og sagt, hør her, jeg vil ha et forskningsprosjekt med dere, der vi forsøker å redusere kast av varer. Altså ha bedre bestillingsrutiner. For nå ser du på Rema, så kommer de der om morgenen med svære vogner, og så hiver de masse varer ned i, sant? Det er sånn en som plukker sushi, sant? I vognen, sant? De går rett i søppelet der ute. Sant? Bare for 10.000 kroner. Som selvfølgelig vi må betale for på en eller annen måte. Men tenk om du kunne fått vekk det svinnet, sant? Hvis du fikk ned 20%, så ville du få en enorm gevinst. Netflix hadde en konkurranse. Du fikk anonymiserte data over hva filmer folk hadde kjøpt eller leid. Og så skulle du forbedre deres anbefalingssystem. Altså det er akkurat det du ser på Amazon, sant? Andre kunder kjøpte dette, andre kunder valgte de filmene. Og premien var... $1,000,000 hvis du klarte å forbedre denne rutinen de hadde med 15% eller mer. Og de hadde den i flere år. Det var et amerikansk firma som vant ett år, et hollandsk konsortium som vant et annet år. $1,000,000 er jo litt penger til. Det var det mye ære å vinne det da. Og da gjaldt det å finne ut hva folk leide av film, og så kunne anbefale veldig godt. Så det var verdt $1,000,000 for de, bare for å forbedre den algoritmen litt grann. Men de måtte kutte det ut, for de viste seg at selv om data var anonymiserte, så var det mulig via andre metoder å finne tilbake til hvem som hadde leid disse filmene. Da. Så, i dag er dataene kanskje det viktigste bedriften eier. Og veldig mange bedrifter har liten analyse av de dataene. Men med bedre analyse kan du omgjøre de dataene til verdier. Enten ved slipp å kaste varer, eller ved å sette opp bedre flyruter, bedre kapasiteten, selge mer, selge mindre. Alt det her kan ligge igjen penger. Det man må passe seg litt for, det er ikke alle data som gir informasjon. Jeg har hatt studenter som har snakket om sånn analyse av karakterdata ved høyskolen over mange år. Hva vil du finne ut? Jo, at gjennomsnittskarakteren er cirka C. Det er ikke noe med... Jeg husker at hørte foredrag med... Så hadde jeg gjort en tilsvarende undersøkelse på lærerskolen. Til tider hadde det vært utrolig lett å komme inn på lærerskolen. Alle har kommet inn. Til andre tider hadde det vært veldig vanskelig. Som alt annet så skifter populariteten. Det viser at det var ingen forskjell i karakterdata de årene det var vanskelig å komme inn. Der de bare hadde gode studenter, og de årene det var lett å komme inn, der de hadde mange svake studenter. Og det er selvfølgelig for karakterene tilpasses studentmassen. Karakterer er ikke absolutt de relative. Hvis du får veldig mange gode studenter over flere år, så vil du øke kravene, lage tøffere eksamener, og fortsatt har du snitt på cirka C. Har du svake studenter, tenker du, å nei, i år gikk det dårlig, vi må, da vil du løfte litt på sensuren, og så vil du ha litt lettere eksamenskraver, og så tilpasser du deg. Så vi må passe på at ikke alltid data er relevante. Mange eksempler på datakilder. Komplette værstasjoner koblet på internett kan registrere værdata kontinuerlig. Koster nesten ingenting. Du kan få værstasjon med kamera. 20-30 000 kroner, så har du det her med internettkobling. Foto og video kommer direkte på digital form, som vi vet. Digitale billetter kan brukes til analyse. Hvorfor innfører butikken kundekort? Jo, vi får data om kjøpsmønster. Hvis jeg betaler med et Visa-kort,
så vet de at det viser kortet gyldig, men de kan ikke registrere kortet mitt. Hvis jeg betaler med et Coop-kort, så vet de, oi, det er Kai Olsen som er her i dag, sant? Og hva kjøpte han i dag? Jo, han kjøpte sånn og sånn og sånn. Sant? Han liker fisk og sushi. Vi sender han reklame for mer sushi. Sånn og sånn, det gjør de. Her kommer det en som plutselig kjøper bleier. Aha, de har fått barn, sant? Nå kjører vi, markedsfører vi bleier nå i noen år, og så markedsfører vi barneleker, og så videre. Men det er hvis du har kundekort, for da kan de koble og spore deg over tid. Det kan ikke de gjøre med et kreditkort. De kunne gjort med kreditkort, men de vet ikke hvem du er, for det er hemmelig informasjon, og det begrenser hva du kan lage. Men kundekort, det gir alle muligheter. Jeg leste en bok om han Larry, som leder Tesco-kjeden i England, en sånn dagligvarekjede i veldig mange år. Bygget han opp fra en liten bedrift til en veldig stor bedrift. Nå går ikke det så bra med de. Han er sluttet for lenge siden. Men det de så sa med å innføre disse kundekortene, de fikk så mye verdifulle data. Og så innførte de internettbutikk. Og det var interessant, for jeg har alltid ment at internett dagligvarebutikk, det er et tapsprosjekt. For det er for dyrt å frakte varene. Og hva sa han? Jo, det var et tapsprosjekt, men de fikk så mye data om folk kjøpemønstre. For nå kom jo det bestillingsseddel også på forhånd. Så de dataene var så verdifulle at de dekte underskuddet ved å drive internettbutikk. Så det er utrolig viktig å utnytte de dataene man har. Det er der mye av gevinstene ligger. Til og med gamle aviser, her er Aftenposten fra 1860, digitalisert, ligger på nett. Men da som et image, som er litt vanskelig å bearbeide om da det er lagt i tekstlig form. MRI på sykehusene genererer enorme datamengder som også kan vises som 3D-bilder. Så de kan fotografere inn i kroppen, bygge dem som 3D-bilder, og kirurgen kan da gå inn og se i 3D. Google Street View, annet eksempel, enorme datamengder, utrolig artig altså. Du kan jo kjøre de veiene du skal kjøre på forhånd. Du kan kjøre gjennom vanskelig kryss med Street View. Altså, jeg vet ikke hva Google har brukt, men det må koste mye, for det er klart at noen ting kan du innhente elektronisk. Det er billig. Men her må du kjøre en bil rundt i gaten i Molde, og i alle gater. Og du bør helst kjøre med jevne mellomrom, slik at du får med nybyggingen og sånne ting, for ellers er jo vitsen liten. Sånn, du ser bortover gaten, ja, men det ligger en høyblokk her, sant? Den finner ikke noe sted, skal vi kjøre lenger bort. Så her har de brukt enorme penger, men de regner med at tjenestene kommer etter hvert. Men de har lært en gang før, de begynte med søkemotor, så de ikke hadde noen forretningsmodell på, men de regnte med at de skulle tjene penger etter hvert, og det gjorde de. Og nå kjenner de så mye. Ideen med sånne kartdata er vel det at du skal kunne, i biler og sånne ting, du kan koble data fra Street View med virkeligheten. Så du kan få beskjed at her borte ligger en restaurant, som har dagens til 120 kroner, sant? Og de der fikk nå en stjerne i Michelin-guiden, sant? Og den butikken der borte, de har sånn og sånn tilbud. Så de kan koble virkeligheten til. Så, og de har jo allerede, for eksempel hvis du på det kartet skal markere til et hotell, så må nok hotellet betale for å komme på kartet. Så jeg tipper de tapper penger på det i dag, men det er i hvert fall noe som de regner med skal komme da. Ja. Data på papir, både aviser og bøker, blir skannet inn. Noe blir kun tilgjengelig i bildeform, som ikke kan bearbeides, men gamle bøker blir tilgjengelig i tekstform. Og øving 8 var et godt eksempel på det. Øving 8 i programmeringskurset, der plukket jeg Garborg Bondestudenter og Hamsun Sylte Markens Grøde rett fra nett. Prosjekt Gutenberg, der ligger alle bøkene i tekstlig form. Boksida. Alle norske bøker eldre enn 10 år skal ligge der etter hvert. Det er et fryktelig brukergrensesnitt, men det ligger nå der i hvert fall. Gutenberg, det ligger kjente bøker fra hele verden, også mye på norsk. Avisarkiv, Aftenposten ligger der. Google Scholar, vitenskapelige artikler. Så alt ligger der i, samlet inn i skyen. Dette her kaller vi big data.
Og med big data mener vi at vi har så store datamengder at vi ikke kan håndtere det med tradisjonelle metoder. Altså, du kan ikke bruke filsten, du kan ikke bruke databaser, for det går for tregt. Og de her, Facebook, Google, metodologi, biologisk forskning, bioinformatikk, så de holder på med mye i Bergen der jeg også jobber, og business informatics, analyse. Her krengs det helt nye apparat. Google for eksempel, som vi har snakket om før, bygger opp svære datasenter med millioner av maskiner, virkelig millioner av maskiner, ikke noen avanserte supercomputere, men helt enkle PC-er, cirka med 1 megabyte disk, og så kjører de parallell. Og det som gjør at de kan gi deg et svar så fort på så komplekse søkekriterier som de kan gi. Så de har bygget opp sin eget dataanlegg og sine egne algoritmer for å håndtere søking. Vi skal ta noen eksempel på det senere, på noe vi har laget, da, som ikke har de ressursene som Google har. Graph Search, nye søkemetoder fra Facebook som de kom med. Du kunne søke naturlig språk. Ikke så veldig vellykket. Alle som forsøker seg på naturlig språk tror jeg oppdager etter hvert at det er en del problemer. Apple Siri. To nordmenn som laget den for Apple. Du kan snakke til maskinen din, og så skal han kunne gjøre oppgaver. Kansellere flyet i morgen, kan du si, og så skal da maskinen gå inn og kansellere den flyet sin. Igjen, store problemer. Virker ikke noe særlig godt. Både problem med tale til tekst, og så er det problem med å forstå meningen med setningen. Microsoft Kinect, igjen, det er der du kan danse med datamaskinen eller spille badminton med datamaskinen, for du holder en stav i hånden som har sensorer, og så vil maskinen da finne ut hvordan du holder denne staven her. Så du kan ha et virtuelt sverd, og du kan drive sverdkamp med ringenes herrefolkene på andre enden. Watson spiller Jeopardy. Altså egentlig kan svare på de fleste spørsmål. Jeg kunne gjerne med vite begrensningen i det, der de holder nå på å forsøke. Det var jo et leketøyprogram, men de forsøker nå også tilpasse det til medisin, men det er forsøkt før, men ikke særlig godt resultat. Google Now. Ideen er at hvis Google vet posisjonen din og ellers har mye data om deg, så kan de gjette på hva du trenger å vite. Jeg har brukt det lite grann. Igjen er det vanskelig å vite, for det er ikke formalisert nok. Du får beskjed etter 10 minutter å komme hjem fra der du er nå. Men det er ikke helt sikkert at de oppdager hvor hjemme henne. Og Google oversetning, som også bruker big data, skal vi se det på i neste time. Ja, vi tar den her ferdig før vi tar pause. Markedsføring er selvfølgelig big data viktig for. Så alt, de lager alt. Skipsted blir jo spurt her om å vite av en fyr, hvor mye har de laget? Jo, det var 1200 sider. Så alle klikk, om du liker og ikke liker, venneforespørsler du ikke svarer på, og svarer på, alt blir registrert. Ideen er å bygge profiler. I utgangspunktet er de anonymisert, men det viser seg at koblingen fra anonym profil til person ofte er enkel. Apple hadde et system som treiser folks bevegelser. Okay, hvis du ser at personen kjører fra hit til hit, så kan du da finne ut hvilken personer har vi i dette området, hvilken personer har vi i dette området. Denne personen drar ofte mellom de to, og så kan du forsøke å lage koblinger. Og det er lett. Og ideen er målrettet markedsføring. Det var et godt eksempel på den. Det var faren som ringte til sånn datatjeneste og var forbannet fordi at de påstod at datteren var gravid. Altså hun har fått tilbud på bleier eller et eller annet barnetøy eller noe sånne ting. Det viste seg at datteren var gravid. Det visste altså datasystemen før faren visste det. For hun hadde søkt da på svangerskapstest, sant? Og så hun etterpå søkt, ok, hvis testen viser sånn og sånn, sant? Og så de ut fra det hadde de da klart å detektere at hun nok var gravid. Hun visste nok selv, men hun har ikke fortalt det til omgivelsene.
Så du må være uhyre forsiktig, og det er ikke så mye snakk om, altså det er jo selvfølgelig forbrukerrådet og andre, vi har lovgivning her, men det er klart at det er drepende for et firma å gå for langt, og Facebook har hatt noen forsøk der de har gått for langt, og de får kjeft med en gang. Data om oss sendes potensielle annonsører som byr automatisk på plassen. Altså, jeg går inn på en nettside, VG, hva som helst. Her er det plass til en annonse. I det øyeblikket jeg går inn, så oppdager serveren, systemet, at nå er Kai Olsen på vei inn her for å se på denne siden. Og så spør han annonsører, hva vil dere betale for det her? Her er profilen. Sånn. Og så sier de, yes, vi betaler. Og så kommer det en annonse her på et eller annet som de mener er målrettet for meg. Og de betaler da per klikk. Hvis de ikke klikker på den, betaler de ingenting. Men hvis de klikker på den, så betaler de det de sa de ville betale for den annonsen. Det her skjer automatisk med en gang vi åpner VG. Derfor hvis dere åpner VG, jeg åpner VG, så vil vi se to forskjellige annonser. Så høyeste byder plasserer sin annonse på siden, og den er det som blir lastet opp i browser. Og det her skjer, ja? Hvordan blir det gjort i praksis da med byder? Jo, altså, si at de gjør det enkelt. Så her har vi en person som er 64 år gammel. Sånn? Mann bor i Molde i Norge. Sånn? Og så sier Intersport, ok, vi vil betale 10 kroner hvis han klikker på annonsen. Og så sier XXL, vi betaler 12 kroner. Ok, da får XXL annonsen. Og så kommer det en XXL-annonse på den plassen. Han lagt inn på forrige, da? Ja, altså profilen min, nei, de gjør så automatisk. Ja, altså de byr. Satsen liksom? Ja, ja, de har sagt, på denne profilen vil vi by så mye. Det sier de på forhånd. Så det er ingen, det er ikke noen menneske involvert i prosessen. Men de sier, for en sånn og sånn profil, så kan vi by så mye. Altså, tenk jeg kunne, altså vi har laget skibok for Romsdal. Men nå er ikke det snø. Men jeg sier at snøen kommer, og så er det en fyr i Oslo som søker på skitur av Romsdal. Men den boken koster 200 kroner, og hvis han kjøper den boken, så da sier vi tjener 100 kroner. Da kan jeg være villig å kanskje betale 10 kroner hvis han klikker på annonsen. Så hvis han søker skiturer i Romsdal, sant? Og så får han opp der skibok på Romsdal, og hvis han klikker, så betaler vi 10 kroner, og da er det ganske sannsynlig at han kjøper boken, tenker vi. Så hvis en av 10 gjør det, så kan vi på forhånd legge inn med de og de søkeordene, den profilen, så vi vil ikke betale 10 kroner per klikk. Så vi på forhånd legger inn våre bud per profil. Men selvfølgelig, hvis det kommer opp en som søker på barnetøy, så er ikke vi interessert i å betale noe som helst på denne plasseringen, eller for klikket. For vi regner med det utenfor vår målgruppe. Så det er klart at jo mer du kan treffe, problemet er jo ofte med salg, er at du har et produkt, det er et fantastisk produkt. Det er 20 000 mennesker i Norge som har lyst på det produktet, men vi må bare vite at det eksisterer. Og før så måtte du da kjøpe store annonser i avisene, og håpe at de leste avisen og så annonsen og så reagerte. Men det blir veldig dyrt, spesielt for nisjeprodukter, for avisen treffer jo alle, men nå kan du treffe små nisjer. Yes, men da kan vi ta pause til 5:30. Det holder sikkert. Nei, det er fryktelig interessant, og det her er liksom i startgruppen, så her er det mye å hente. Vi skal se det på oversetting i neste time. Ja, 5:30, sier vi.